Vi mennesker påvirker klimaet på kloden vår. FNs bærekraftsmål nummer 13 handler om å motarbeide klimaendringene og konsekvensene av dem. I Volda kommune er det veitrafikk, jordbruk og sjøfart som står for de største klimagassutslippene. Samtidig ser vi at utslippene knyttet til veitrafikken har gått ned de siste årene. Statistikkene viser at stadig flere voldinger skifter ut diesel- eller bensinbilen sin til elbil. Dette er med på å redusere utslipp. Da er det viktig å henge med på utviklingen, og legge til rette for lading både i bostadprosjekt og på offentlige plasser. Det er også en øke i salet av elsykler i lokalsamfunnet vårt. Hvis flere lett bilen stå og nytter sykkel eller går i stedet, er det med på å redusere utslippene fra veitrafikken. Utslippene fra veitrafikken er også knytt til mengde trafikk. Et kompakt lokalsamfunn med kort avstand mellom heim, barnehage, skole, arbeidsplass og daglige gjøremål reduserer trafikkmengden. Vi nordmenn har et høyt forbruk. Hvis alle skulle levd som oss, hadde vi trengt 3,6 jordkloder. Når vi kjeldesorterer avfall, er vi med på å ta vare på ressursene, som til dømes når vi kjeldesorterer matavfall og lager gjødsel av det. Da fører vi fosfor tilbake til jorda, slik at ressursen kan brukes på nytt. Kjeldesortering handler om å holde verdifulle ressurser i kretsløpet så lenge som mulig. Slik kan ressursene vare i flere generasjoner. Forskning viser at hvis ikke vi reduserer plastforbruket vårt, vil det i 2050 være mer plast enn fisk i havet. Marin forsøpling og mikroplast er en av de største avfallsutfordringene våre. Kan du redusere mengden plast du drasser med deg hjem? Det offentlige kjøper inn varer og tjenester for om lag 500 milliarder kroner årlig. Klima- og miljøbelastninger fra slike innkjøp er på rundt 14% av Norges totale klimafotavtrykk. Bestillerkompetanse og bruk av handelsmakten er en viktig pådriver mot det grønne skiftet. Hva skal til for at vi alle blir bedre på å gjøre klimavennlige innkjøp? Bygninger står for om lag 40% av energibruken i Norge. Mange bygg nytter mer energi enn nødvendig, og det er et stort potensial i å energieffektivisere bygg. Det kan til dømes handle om bedre isolasjon, utnytte solvarme, varmegjenvinning, energieffektiv belysning og energieffektiv oppvarming. Selv om vi klarer å kutte klimagassutslippene, er konsentrasjonen av klimagasser i atmosfæren allerede så høy at klimaendringer er uunngåelig. Vi må regne med at klimaet endrer seg. Vi i Volda må forberede oss på mer ekstremvær. Klimaprofilen for Møre og Romsdal viser at vi i årene fremover kan vente vesentlig øke i episoder med kraftig nedbør. Det blir mer regn, og det blir kraftigere regn. Med større nedbørsmengde øker fare for jord, flaum og sørpeskred. Det vil også føre til mer overvatten, og vi kommer til å ha mer vatten i avløpssystemene våre. Som følge av havnivåstigning er det ventet øke i stormflonivå. Klimaendringene kan bidra til store ødelegginger på infrastruktur og bygninger. Klimatilpassning handler om å forstå konsekvensene av at klimaet endrer seg, og sette i verk tiltak for å hindre eller avgrense skade. Kunnskap om fareområdet er viktig for å forebygge skader fra flaum, stormflo og skred. Kommuneplanen sin arealdel, faresonekart og risiko- og sårbarhetsanalyse er viktige redskap for å styre arealbruken bort fra fareområdet. For å nå målet om å motarbeide klimaendringene og konsekvensene av dem, trenger vi samarbeid. Kloke hoder må tenke i lag og finne smarte løsninger. Både næringslivet, frivillige lag og organisasjoner, kommunen og enkeltpersoner kan gjøre både små og store grep. På hva måte har du mulighet til å redusere klimagassutslipp? Har du fremlegg til tiltak på din arbeidsplass eller i lokalmiljøet? På hva måte kan jeg samarbeide for å få dette til?